Hege Lønnes arbeid et godt eksempel på det antimonumentale, på den måten at hun beveger seg gjennom ulike temaer, fra økologi til menneskets plass i naturen, til mellommenneskelige relasjoner og politiske temaer gjennom hele sitt kunstnerskap, men uten å være bastant, uten å komme med enkle poenger. Hun våger å stå i det ambivalente og det åpne, og det er noe distinkt antimonumentalt over en sånn måte å forholde seg til omverdenen på, at ting får være tvetydig.